Helene Gloppen, da har vi sett Avaldsnes mot Arne Bjørnar. Dessverre, Helene, det ble ikke uttelling i dag. Oppsummerer du først? Nei, jeg synes vi spiller en veldig bra første omgang. Og jeg har veldig mye riktig spill. Så skal vi egentlig bare inn til kaos og så bygge videre på det gode spillet vi hadde i første omgang. Så får vi to baklengsmål ganske tidlig i andre omgang som er litt utrolig kjedelig. For de har ikke så mange andre sjanser i løpet av kampen enn de to målene der. Men jeg synes vi klarer å heve oss igjen, så er det liksom, det er en gjenganger i år at vi ikke helt klarer å sitte de gode mulighetene som vi får. Ja, for første gang, som du sier, så er det på, de presser, de kjører, de stresser de. Men igjen, som du sier selv, ballen vil ikke måle, altså, når dere har presset, når dere har spillet sånn som dere hadde i første omgangen, hvor føler du problemet blir når du da ikke får den berømte ballen imot? Nei, det er ikke noe problem i laget. Det er bare at vi må fortsette å jobbe videre på å spille ut sånn som vi gjør, og så kommer de gode mulighetene til hvert. Men vi kjenner jo på at de må snart komme. Vi trenger jo litt poeng. Men vi har spilt veldig mange gode kamper. Denne kampen så tappte vi med 2 mål. De andre kampene så har vi gjerne kanskje tapt med 1 mål eller hvis det er 2 poeng. Ja, for det kom fra Rosenborg, og da fikk du med 3 poeng. Det var jo både positivt og litt overraskende. Ja, vi klarte det. Det ble et lite poengrand der oppe. De trykket oss veldig i både første og andre gang. Men vi klarte å stå imot, og så fikk vi en straffe der som vi fikk satt. Og da ble det poeng der oppe, og det var veldig viktig for oss. Ja, for det var det jeg skulle si. Det var litt viktig med det poenget, for det har jo kanskje ikke samlet all verdens med poeng i en periode nå. Føler du at det blir å jobbe mot veggen, eller finner du noen positive ting du kan bygge videre på? Ja, absolutt. Det er mye mer positivt å ta med seg fra de forkantene vi har spilt enn negative. Så de må bare ha det med oss. Så er det bare jobbe knallhardt. Ja, for det er ikke så mange kamper igjen av sesongen egentlig. Og poengene er det nødt til å ha. Ja, det er vi nødt til. Sånn er det i fotball. Hvordan skal du få jentene til å komme fremover mer nøyaktig inn i boks og rett og slett få den ballen i mål? Nei, det er jo å ta med seg denne kampen her, og så bli ferdig med han, og så inn i en ny uke der vi jobber på halvtid, og jobber videre på det vi jobber på. Så skal det komme. Da håper vi det. Lykke til. Takk.